Energi. Så var det ikke bare mig. Nej, han skulle op. Nej, jeg klarer ikke det. Vi filmer det nu. Ja. I denne challengen hadde vi en ball. Vi hadde en fot å bruke, og målet var å skyte lengst. Da går vi Roar, eller Vidar. Skal vi se hvem som er nærmest i andre challenge. Her ser vi, faen, du var ikke så langt ifra duellet faktisk. Jeg trodde du var mye lenger fra. Da skal Christian få vinne. Ok, veldig dårlig forklart det der, men hvis dere ikke skjønte det, så er dette straffekonk med en tennisball. Hva tenker du om at du skal ut i straffekonkurranse mot Christian i dag? Nei, jeg tenker det blir lett, egentlig. Ja, vi har jo sett straffene til Christian på Discord, og det er ikke mye å skryte av. Det er faktisk ikke det, altså. Nei. Nei, det blir nok ganske lett. Ja, vi håper det. Ha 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 ha!
kamera. Hva gjør jeg det? Jeg prøver å sitte i høyre der. Nei, men da er det likt mellom dere. Feil ben, vakkert. Hey, sudden death for meg, Markus. Yes! Deilig! Straffekonk mot Markus og Åsen her, motsa dine, hva tenker du? Nei, altså, det gikk jo som forventet. Det var jo knallhard motstand, men som sagt, plukket jeg huer ned i krøss, og nei, det var greit. Vant jo fortjent i både tennisen og i... Vant jeg straffa, eller? Husker jeg ikke. Jeg husker det faktisk ikke. Jeg sier jeg vant, da. Jeg kommer til å redigere det sånn at jeg vant i hvert fall. Filmer alltid. Den var nice. Ikke kom med kamera. Ha deg vekk. Nei. Redeem rage. Da er det one touch challenge. Best av fem. Let's go. Her er det bare top pins only, altså. Ok, nå må jeg score for å komme med uhjelp med Åsen, så da kjører vi. Ok, så er det sudden death mellom meg og Åsen. Vinneren takes it all. Eller så hopp.
Jeg bruker 10 ganger på outro her på YouTube. Ellers håper jeg du liker videoen. Hvis du gjør det, gjerne trykk på like-knappen. Abonner for flere videoer, og gjerne kommenter hvis du vil ha flere Real Life fotballvideos. Takk for 1000 subs. Setter veldig stor pris på det. Streams kommer til helga, og så snakkes vi. Cheerio. Bomma jeg også.